Nei, jeg lurte egentlig på hva det her er, liksom, litt, på en måte. Hva det er? Det som er at i utgangspunktet så har vi fått kontrollopplysninger fra franske myndigheter. Har dem dere kontakt med Frankrike? Ja. Ok. Det har vi. Og i tillegg så har vi også fått kontrollopplysninger om at du disponerer eiendom, og... Er det noe spesielt å tenke på, eller? Det er en... Hvilke eiendom, ja, får ikke helt tak i? Nei, har du eiendom i utlandet? Som personlig? Ja. Jeg er jo mye ute å reise, kan du si, da. Ja. Så da er jo spørsmålet om du da disponerer en eiendom eller eier en eiendom i utlandet? Ja, det gjør jeg. Så du har en eiendom som du eier i Frankrike? To. To eiendommer i Frankrike? Tre. Tre eiendommer. Eller det henger på at altså, det er vel egentlig... Det er fire eiendommer i Frankrike. Ok, og disse er ikke opplyst om på norsk selvangivelse? Nei, men det kan jeg gjøre nå, så er den saken ut av verden. Ja, det skjønner jeg for så vidt, men det er jo litt sent i utgangspunktet, da. Ja, men bedre sent enn aldri, så... Det er det for så vidt. Det er jeg helt enig. Du vil skvære opp helt nå. Ja, jeg vil gjerne motta dine opplysninger, da, i forhold til de opplysningene vi har. Seks eiendommer i Frankrike. Du har seks eiendommer i Frankrike. Er det du som bor der, eller er det... Nei, jeg bor ikke der. Andre som bor der, leier du ut i næringsvirksomhet, eller? Hva tenker du på, da? Disse seks eiendommene. Sju, jeg tenker på. Jeg har en til. Ok. Sju eiendommer. Sju eiendommer. Pluss den der i villaen. Ok, pluss en villa i tillegg? Ja, sju pluss en, kan du si. Sju pluss en, ja. Åtte. Ok, og den villaen, den bor du i da, eller? Ja, er ditt sted. Men jeg bor ikke der så mye. Nei, men når du er... Jeg bor et annet sted, litt lenger oppe. Ok, er det en av... Det, lenger oppe, er det en av de åtte, da, eller? Eller er det et i tillegg til de, eller? Den er også i tillegg, ja. Den er også i tillegg, ja. Ok, kan jeg spørre på en annen måte, da? Hvor mange totalt sett eiendommer har du i Frankrike? Totalt? Ja. 15. Frankrike vet jo at du har disse eiendommene. Nei. Nei, den vet ikke at du har disse eiendommene. Så skjønner ikke jeg hvorfor dere vet det. Nei. Kan jeg spørre hvordan dere vet det? Nei, det kan du ikke. Vi har hatt en konflikt gående, skjønner du? Du har hatt en konflikt gående. Med en ex. Damer kan men, være veldig hevngjerrige. Det kan de sikkert. Det kan sikkert mannfolk også. Alternativt så kan det være faren min. Men da er det bare på spøk, altså, hvis han har sendt inn det. Okay. Hvis det er faren min, så kan vi si at det er tull det også med de 15. Ok, så da har du ikke 15, da. Men hvis jeg spør deg som skattemyndighet... Da har jeg ingen.